Kjære landsmøte, jeg heter Hallgeir, jeg ordfører i Bamble kommune, og det satser jeg på også å være etter årets valg. For 4 år siden så ble de sprø planene til NOAH om et deponi for farlig avfall i Brevik kommune, eller Brevik i Porsgrunn kommune, nevnt på landsmøtet. Og mange av oss, vi trodde at dette ville ikke bli noe av. Men dessverre så er planene høyst levende. Og for hele regionen er dette svært alvorlig. Og nå, 4 år senere, så kjemper vi en kamp mot bokstavelig talt å feie problemene under teppet og gammeldags tankegods. En kamp for et bærekraftig samfunn, klima og miljø, og et kamp mot deponi for farlig avfall i Brevik. NOAHs planer er nå på Ernas bord, og hun har med seg svært sterke krefter som mener at det å lagre farlig avfall i gruven i Brevik er en glimrende løsning. Det er nesten ikke til å fatte. Norge, et land som liker å framstå som best i verden, står i fare for å velge en utdatert metode som vrakes i våre naboland og i resten av Europa. Industrien i Grenland, derimot, de har satt seg selv håret til mål. De skal bli den første industriregionen i verden som ikke bare blir klimaneutral, men klimapositiv innen 2050. Dette skal de oppnå ved å forske på, utvikle og ta i bruk nye produksjonsmetoder. Og dette, kjære landsmøte, står i sterk kontrast til NOAHs planer om å tjene store penger på å stappe farlig avfall ned i en gruve rett under beina på folk til evig tid. Dette henger rett og slett ikke på greip. Nei, la oss i Arbeiderpartiet heie på framtidens løsninger og en bærekraftig industriutvikling. Innovative miljøer, som blant annet på Herøya i Porsgrunn, utvikler nå metoder for å omgjøre dette avfallet som NOAH vil deponere til høyverdig råstoff for industrien i Grenland og hele verden. Det er slike løsninger landet trenger, og la oss løfte fram disse miljøene slik at industrien når sine hårete målsetninger om verdens første klimapositive industriklynge. Vi skal vinne kampen mot deponi i Brevik, og jeg er sikker på at Grenland-industrien når målene sine lenge før 2050. Vi har alle forutsetninger som trengs. Vi har kompetanse i alle ledd. Vi har klimaneutral energi, og vi har ikke minst en industri som ønsker å brøyte vei. Jeg ber om at landsmøtet og Arbeiderpartiet står sammen med vårs i kampen for en bærekraftig, framtidig industri og mot en miljøfiendtlig deponering i Brevik. Jeg heter Hallgeir og er ordfører i Bamble, og det vil jeg fortsette med også etter 9. september. Tusen takk for meg.